Ja, mitt navn Halvor Fan, og jeg 44 år. Jeg heter Åsulf Rapp, og jeg 79. Ja, jeg major Vilsvin Kårsson, 83 år. Som før i tida. Nei. Da fikk vi god mat i hvert fall. Ja, kvinnfolk og... Ja. Uff. Nå til dags. Altså, kvinnfolk ikke et problem. Nå så. Nei. De som jobber for heimen her har de en verden. Jeg har en kjære gang som bor... Thailand. Thailand. Hun er ikke fra Thailand. Hvor gammel er hun da? Hun er 70. Ja, det er mye skryt da. Det er skikkelig dåse. Jeg brukte myrtekvinner før. Myrte? Ja, jeg ikke for ingenting. Da tok du det etterpå, eller? Nei. Gjorde du ikke det? Nei. Jeg ikke myrtekvinner heller. Nei, jeg trodde det. Ja, den går jeg bare ikke på. Jeg har tatt på maten. Så jævlig dit med baratene mør. Nei. Aha. Det er ikke det. Maten i dag. Skulle bli klaga. Som vi laget før i tida. Sånn som... Når... Vi sa... Møtene... Okay. Ikke bare det. Og kjellinger også. Vi lagde... God mat. Ja, poteter og... De, i dagens poteter, se på dette her. Det var dritt. Potetene skal ikke være sånn. Det irriterer meg. Jeg hadde ingenting å le av. Det irriterer meg. Men, Åsulf. Nei, Gunne, jeg kom helt ut av det. Ja, men mantelig, ikke altså, sånn noen dager. Åsulf, poteter, det er akkurat det samme nå som var før. Nei. Jo. Nei. De er fortsatt Nei. Romme. Nei. Ja, skal. De er gule. De får faen ikke gule. Nei, nå er gjennomsiktig. De er kvit. Jeg er inne, ja. Kvit. Men faen ikke kvit er plass. Da er det faen farge blind. Ja, den. Ja, og så? Ja, det er for faen ikke kvit opp. Ser du? Det er gul. Gul smør. Ja, smør, ja, smør er gult. Tallerka, den er kvit. Men det er faen ikke potet, altså, over i helvete på seg at den er kvit. Den smaker som... Jævla idiot, altså. Helvete. Faen meg idiot. Samfunnsgreiene og irritere meg. Ja, fritekott da. Her skal vi bli styrt av politikere. Uff. Som ikke vil gå i krig en gang. Nei. Det vil vel du. Ja. Major Nils Finn Fåsen. Hvordan meritter har du av Nils Finn? Hva har du gjort i din tjeneste? Nei, det vil ikke vite en gang. Hva var du med og var? Hva? Du er med i andre verdenskrig? Ja. Jeg var med i krig. Vet du hva med krig nå? Ja, men det var et helvete. Jeg var med i en annen krig. Åh, så du var, er du egentlig amerikansk da? Nei. Så det er helt ganske nærmest for du bort med i den jævla krigen der da? Jeg vervet meg. I Amerika? Ja. Ok. Ja, det går an det, jeg jo. Ja. Hopper jeg? Du har skjult av drit på lovet ditt. Ja, det er faen med. Hei, det er to patrioter. Jeg sitter på kontor og skriver regnskap i 40 år. Og det hjelper. Nei, det var ikke, det er ikke 40, det er 25. Nei, det, nei. Ja. Ja, men det er som bevis, hei. At du forstår. Ja, men altså, det er regnskap, økonomi. Det er jo, det er, uten økonomi så hadde ikke de ikke hørt noe. Så det er faktisk ikke sånn. Og jeg hadde ikke hørt å slå ned folk i krig med Nederland, eller? Jeg jobbet ikke i krigen, jeg. Ja, du gjorde det. Det er folk. Ja. Ja, det er en bra samfunnsstedet. Ja. Ja, men tror du... Herregud. Jeg drepte de som var umyndige.
Nei, de som ikke endret seg til å være myndige. Og da må du snart legge det, for nå bare vater du. Ja, men jeg, nei. Det er kvist at du har til. Nei, bare Åse, for å spørre. Så du drepte altså jente under 18 år? Hvordan går det med tiksen da, Åse? Hæ? Du har vel tabletter for det, har du ikke det? Ja, men det kommer blant... Når fikk du tiks? Det var 47. Oi. Og hvordan fikk du det? Men du rykk i armen. Jeg ble, ja, jeg ble skåpen i 77. Ja. Og da fikk jeg tiks. Ja. Fordi du ble skåpen? Ja. Nei, ble du skåpen? I leggen. Hva er det da? Hva er det da? Altså... Hva er det da? Altså, har du noe med å si også? Ja. Men det er spent. Jeg har det. Men det må du rødde opp etter. Ja, tenk hvis det er sykepleierne som gjør dette. De sykepleierne da blir betalt. Ja, men da får du ikke meg til det her. Ja, men drit, denne særen smaker jo like drit som denne her. Det her skal man ha her. Altså, det her du har da, er det poteter du skal ha? Ja, fiskepudding. Fiskepudding, det her? Ja. Jeg tror det var vanlig å ha sjokoladepudding her. Jeg får ikke det. Nei, det er ikke rart heller. Jeg skulle... Du oppfører deg som en liten unge. Du klager på alt. Ja. Nei. Jo. Nei vel da. Herregud. Ja, du klager på... Altså, du må begynne å bli takknemlig for det du får. Jeg er takknemlig. Nei. Det er jo faen ikke. Jeg sitter med preker og maten, og du bare... Ja. Ja. Sitter der. Ja, poteter er faen ikke som før. Nei. Det er jo ikke det. Men det er jo ikke det. Ja, det er ikke det. Jo, det var det. Du har ikke penger. Hallo, jeg er glad for mat. Jeg må betale for å være her. Alle må det. Nei. Jo. Hvor mye skal du betale da? I året. I måneden. 2000 i måneden. To i måneden. Ja. Altså... Det er jævlig lite det, folk til det da. Hvorfor er det så faen som vi er på bordet nå? Faen, hvor kom til legget min? Men meg, helvete, jævla faen. Høy. Ja, slutt da, gjør det. Du må slutte med den banningen din. Ja. Ses ja, Jesus. Åsulf. Ja, jeg driter å få faen Jesus. Jesus, det var den eneste personen som hadde ut på krigssona. Ja, det kan jeg godt skjønne. Nei, han hjalp meg. Jeg har tittet i innestengtighet. Kontor i 25 år og skriver regnskap, og da har ikke jeg fått... Ja, det er vel ditt skyld. Ja, jeg likte det. Ja. Ja. Hvorfor klager du på? Fordi jeg... Jeg skal ikke klage på. Jo. Nei? Nei vel da. Jeg er jo forresten det, det. Og nå? Jeg vet ikke, jeg tenker. Men også, jeg skulle si. Du som sa jo klage på det banen jeg sier, da. Ja. Se på etterhånden mitt. Det sier sitt. Hadde du bare lagt på en A V i stedet for R, så hadde det blitt Halvor Faen. Og det sier shit. Ja, men... Faen er bare en finere måte å si det på. For de som er litt... Ja. Ja. Det irriterer meg. Nei, men må ta meg kveld. Ja, skal vi gå og legge oss? Ja. Kommer det en bil? Ja. Eller mora mi? Nei, det, og det kjenner du, tror jeg. Ja. Jeg tror jeg må gå ut og møte opp. Du tar kvelden. Jeg tror jeg må gjøre det. Ja. Du går ut på hverandre og sugerdrykke litt. Ja. Men det er jo ikke lov her, men for faen ikke lov. Ja, men bring oss om det med da. Nei, det gjør vi ikke. Jeg har lerke med. Har du lerke? Ja, da tar jeg meg en tur ut. Kom igjen nå. Nå går et annet til gang. Legg en kamerløse, men det er det lenteste. Først må vi komme opp her. Det er ikke så lett. Oh, wow.